mitt hov fra fossen i gode onde dager etter døden skiller den. Like så spør jeg deg, Merete Honnebyr. Marte, det er godt du sa det. Marte Honnebyr. Det er godt du sa det, unnskyld. Vil du ha Christian Vågseth til din ektefelle? Vil du elske og ære av mitt ord fra Stolstad i gode dager etter dødens skylde? Så gi hverandre hånd på det. For Guds ansikt og disse vitners nærvær har denne lovet hverandre at dere vil leve sammen i ekteskap og gi hverandre hånd på det. Og derfor erklærer dere for dette ektefolk. Og da er det slik at dette er litt sånn formelt, så de har liksom bestemt seg for å gjøre dette mer sånn personlig. La oss alle be. Ja. Da får du passe godt på den. Og så gjør det for meg å gratulere så mye. Gratulere så mye. Da har du tre alternativer, Christian. Enten kan du ta den klassiske måten du går ut på. Du kan bære henne ut. Eller den kan danse ut. Da blir det bære. Da blir det bære. Da ser du. Ja.
oppfordrer en høy, solid arbeidsgrad. Vi gifter deg på en fantastisk flott plass. Og med et fantastisk fint vær. 14. mai 1992 ble du født. Og det var en dag som jeg husker veldig godt, for at det hadde vært veldig kaldt. Stor pris på at så mange kunne komme og feire denne dagen sammen med oss. Og en stor takk for alle de fine gavene vi har fått. Kjære Toril og Torian, eller svigers som jeg nå kan kalle dere. For det første må jeg takke for at jeg har fått lov til å gifte meg med den vakre datteren deres. Der har jeg gjort en skikkelig god jobb. Hva er det?